Emma og lillebror. Emma har en lillebror. Han er liten, mindre enn Emma. Lillebror har små hender, små ører og en liten, liten nese. Lillebror sover mye da han er stille. Av og til er lillebror våken, og da skriker han så det høres over hele huset. Når lillebror gråter, kommer mamma. Hun tar ham opp, trøster han og gir han mat. Maten er i brystet til mamma. Når lillebror får mat, slutter han å skrike. Men Emma liker ikke at mamma gir lillebror mat. Da vil hun gi ham bort til en annen dame. Da vil Emma bli baby igjen. Så hun kan ha mamma for seg selv. Etter en lang stund er mamma ferdig med å gi lillebror mat. Da vil Emma være store Emma igjen og hjelpe mamma med å stelle lillebror. Når Emma skal stelle lillebror, trenger hun rene bukser, salve, ny bleie og håndkle. Vaskevannet må mamma hente. Mamma legger lillebror på et teppe på gulvet, så han ikke kan falle ned. Først tar Emma av ham sparkebuksene. Etterpå tar Emma av bleiebuksen. Ja visst, lillebror har både tisset og bæsjet. Sånn gjør babyer, for de kan ikke sitte på potte enda. Nå må lillebror vaskes. Det gjør mamma, for det er vanskelig. Når lillebror er vasket, får han tørr bleie og ren bleiebukse. Emma smører selv salve på pumpen til lillebror, så den ikke skal bli sår. Så skal Emma ta rene sparkebukser på lillebror. Men det er vanskelig, for lillebror sparker hele tiden. Og rett som det er, tar lillebror tak i håret til Emma. Det gjør vondt, men lillebror ler. Det liker ikke Emma. Mamma hjelper Emma å komme løs fra lillebror. Hun sier at babyer ikke forstår at det gjør vondt når de trekker i håret. Etterpå får lillebror fruktsaft. Emma spiser eple. Hun liker eple. Men lillebror liker ikke fruktsaft. Han bare spytter den ut igjen. Når lillebror er ferdig med fruktsaften sin, og Emma har spist opp eplet, gjesper lillebror. Han er trett etter maten og vil sove. Mamma og Emma legger lillebror i sengen. Først gråter han litt. Da vil han ha narresmokken. Så sover lillebror. Rart med lillebrødre. Noen ganger er det dumt å ha dem, og noen ganger er det koselig. Men for det meste er det koselig.